tar vi ikke nå. Nei. Ja. Vi takker alle slektinger fra fjern og nær som har kommet. Ribbe. Ja, og pinnekjøtt. Og kalkun. Og til å gå rundt juletre, da. Juletre er borte! Vi får aldri juletre. Juletre, hva vel det? Det ikke noe juletre. Etter mine kalkuleringer. Ja, men dere, vi kan jo bare dra hjem til oss. Vi har jo et mye finere juletre hjemme i villaen vår. Men vi skal jo feire jul her på hytta. Ja, på hytta! Vi har alltid hatt lyst til å se et norsk juletre. Ja, se et norsk juletre. Ja, det var leit å høre. Det var forferdelig skjønt. Men se på lysesiden da. Da slipper jeg å få lov å koste opp med barnehåler. Nei, nå må vi slå igjen med en vits her. Mamma! Du lovte at jeg skulle få se et juletre! Ja, men det veldig, veldig fint vær. Nå skal jeg si en vits, da. Ja. Hva har jeg på lager av? Jo! Hva sa grisen til den andre? Tror du på livet til julaften? Det er så gøy, det er ikke mulig. Søndag. Ja, det er jo juletider. Så det gir jo mening. Ja, bare tenk det butikken på.
er guden min. Så jeg er kristen. Og Britney Spears er guden min også, så jeg er også kristen. Ja, religiøs, altså. Jeg har jo kirken på søndag og vasket. Du, når var du der da? Åja, klokken 15. Klokken 15? Du tror du vi er dumme? Vi vet at klokka bare går opp til 12. Det er sant, det er sant. Jeg tror vi har hørt noe. Jeg tror vi må gi tankboksen på den da. Vet du hvor juletreet er? Kanskje det er i vannet? Kanskje det er deg? Det må være noe! Ja, ja, hei! I dag er det jo 7. desember, så hvorfor åpner vi ikke luka? 7. desember luka? Da får vi kanskje en ny ledetråd? Ja, en ledetråd! Kirsti, Kirsti, kom! Kan vi ta den? Hoppla! Vi skal bort dit, bort dit. Her står den, her står den. Er det juletreet du vil finne, må du ikke lette inne. Det er utendørs du vil vinne. Hvor er utendørs? Utendørs? Det er en metafor for at vi egentlig ikke skal lete ute, men inne! Inne, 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 inne på sinne! Ja, når jeg blir sinne, så slår jeg til putta mi! Så jeg... Jeg vet ikke. Jeg foreslår da at vi drar hjem til meg, og så ser vi bak putta mi. Mammografien på Ullevål, jeg vet ikke helt. Det er
Jeg tror vi leter litt videre. Nei, jeg var jo her forledes dag og drakk øl, da. Og så klarte jeg å søle på fjernkontrollen min. Og nå fikk jeg full kontroll. Det er så gøy, Lille! Så jeg synes det var skikkelig kjipt at julen er ute. Ja, men det er jo helt forferdelig. Vi kan jo ikke ha jul uten jultre. Nei, det var dumt jeg valgte å feire jul her. Ok. Det er 46 kromosomer i hver celle i mor! Min kropp! Det er bare den glade julen her i Norge. Har du kjøpt en ny klokke? Ja, er den ikke fin? Det er Rolex. Hva er det den da, pappa? Ja, det er den 24. desember. Oh, God! Det er jo 24. desember! Oh, Jesus Christ! Det er julaften! The calendar. Luke 24. Nei! Den skal vi ta oss av! Leave it to the professionals! Professionals will read this. Kom kjapt da. Treet er ikke kuttet opp av sagen, sånn selv, se i hagen. Se i hagen? Karl i hagen! Gratulerer med dagen! Hippera! 17. mai! Det er Norge! I rødt, hvitt og blått! Jeg tror vi må samle dem. Ja. Men hvordan? Hvordan samler vi dem? En firkant? Jeg tenker en halvsirkel. Halvsirkel! Tjatt! Hvem er det dere jævla er det for en jævla der jultre? Skal du finne ut? Da er det jo. Ja. Er det meg dere peker på? Det ser noe sånn ut. Nei, det synes jeg er frekt! Jeg har ikke tatt noe juletre, så det er helt unødvendig å anklage meg for noe sånt. Ja. Når du sier det sånn. Jeg synes det er dårlig gjort. Selvfølgelig er det ikke meg. Men kanskje det er han? Han ser litt suspicious ut, gjør det ikke? Når var du i kirka sist? Nei, jeg tror ikke det er han. Det er faen ikke det. Hva sa du? Jeg som har tatt... Nei, slutt da, tør du ikke! Nei, jeg som har tatt jul. Hva? Det verste jeg har hørt! Men hvor er juletreet da? Juletreet er i hagen. Der vil du høre hjemme. Hagen. Garden. Oh! Tre er ikke kuttet opp av sagen, sånn selv, se i hagen. Oh! Ja, for det står jo selvfølgelig at vi skal se i hagen, ja. Ja, det gjør jo det. Oh! Hvor er finne deg? Hvorfor gjorde du dette? Fordi jeg er en miljøaktivist. Nei! Jeg står for at trærne skal være ute i naturen. Jeg vil høre hjemme, ikke inn i en stue. Men jeg er jo et djur!